utfordrer og får slått inn denne gangen. Der Bender! Og så kommer drømmedebuten til Niklas Bender. For første gang klarer Hellav å skape seg rom, bruker silkefoten og treffer panna til dansken rett foran hjemmesupporterne. Dette det han hentet inn for å gjøre. Knuser oddstopperen i luftduellen, og Niklas Bender presenterer seg. Over 500 trøyer har de solgt i Rosenborg-shoppen med 9 Bentner på ryggen. Det blir neppe færre, og her kommer igjen Rosenborg. Og så i alle verdens dager så går den i mål. Ja, for en underlig situasjon. Dette er jo helt spinnvilt. I løpet av ett minutt står det plutselig 2-0 til Rosenborg. Nå det bittert for Odd, som føler at han har gjort en solid bortekamp i 55 minutter. Han har fått 2 mål i feisen, det ikke bra. Broberg. For kampens skyld, Kenneth, så trenger jeg Odd-skåring, eller så er jeg redd det her er over. Men som det ser ut akkurat nå. Ja. 21 minutter igjen av ordinær tid. Og rommene har åpnet seg opp. Det er jo en mer underholdende fotballkamp ut av det. Fortsetter å score for Rosenborg, og dette i kategorien perle. Fantastisk scoring, og vi snakket om det før i første gang. Jeftovic som ble valgt foran Bakenga. Så venstre kant imponerte oss i Bergen, og følger opp det i dag med meget, meget flott scoring. Og nå er rommet større, som de sier. Og da kampen kjørt. Da blir det hjemmeseier og 3 poeng til Rosenborg. Jensen. Gjennom til Mitsche på et signaturløp. Mitsche, og der 1-0 til Rosenborg! Og så kommer skåringen tidlig i den andre omgangen. Matti Williamson får en forholdsvis grei jobb med å sette inn den. Strålende gjort av Mitsche i forkant. Hans første mål siden han skåret 2 mot Haugesund i juli. Og det får RBK-fansen til å juble, selvfølgelig. Nå er Sandefjord trenger, så er det mål. Dødball først og fremst for RBK. Brukbart slått det. Jevtovic. Inn, og der da! Oi, oi, oi! Han skåret på Lerkendal i sin eliteserieby, og har etter noen få minutter på banen. Strålende innløp i boksen. Niklas Bentner også i kveld. Right. Kan legge den ut på 45 grader. Også Pål André Helland. 3-0 til Rosenborg. Innbytter nummer 2 også på skåringslista. Og dette blir jo en stor seier til slutt for trønderne. Ja da, enig i det, og det Molde kanskje kan ha lært er at det er lett å brenne kruttet. Det igjen en halvtime. Du er sliten, du har klart å stagge Rosenborg en time. Ja, fint her av Hedenstad. Så kommer fram, og så over til Jeftovic. Han slutter ikke å score, serberen. Det effektive Rosenborg i et nøtteskall. Og selv om Jeftovic har plundret list med både første touch og finter, så er han kald i avslutningen når han triller inn
Rosenborg etter bare 7 minutter spill. Skåret I mesterfinalen I Bergen, Jeftovic skåret her I første hjemmekamp mot Odd, og så bruker han bare drøye 6 minutter med Molde på besøk. Det forstår ikke noen grunn til heller. Det jeg skulle til å si at det første målet til Rosenborg I første omgang så langt I sesongen. Samtlige 6 foregående har kommet etter pause. Brutalt for Molde. Men nødvendigvis da må satse enda tøffere framover. Så kommer Jeftovic igjen! Og det 2-0 til Rosenborg! Milan Jeftovic I ferd med å bli superslageren I Kåre Ingebrigtsens mannskap. Ja, har du sett? Det så ut som han hadde litt innbyttepuls og litt nerver de første gangene han mottok ballen på Lerkendal Jeftovic. Men nå har han altså skåret 2 på 2 minutter. Spiker ball for Skjelvik som løser det bra. Starter Helland inn bak Kristoffer Haugen. Tar den elegant med seg Helland. Det en strålende prestasjon. Effektive Rosenborg. Hellands andre scoring. Sender fram mye folk Sarpsborg 08. Se om de får med seg ballen her. Gjør ikke det. Konradsen. Mot Bentner ute til venstre nå. Ingen offside på dansken. Bentner avslutter! Folk, og kanskje så var de ikke så veldig redde for bakrommet. Bentner ikke den raskeste, men for en scoring. Han feier inn på Sarpsborg stadion. Joakim Thomassen. Så Rosenborg. Så slår tilbake. Mål I snitt altså, på de 6 siste møtene. 3-0 tilsvarende oppgjør I fjor til Rosenborg. Her kommer Meling, fin fram, det bra valg til Bentner. Får den litt bak seg Bentner, og da blir det bare en slags lobbheading inn til Levsievski. Oi, for en igangsetting! Helland oppfatter den, og setter den inn I det åpne målet! Det kaldt, det følsomt, det praktfullt av Helland, men Levsievski, hva det du holder på med? Ja, det må det være grunn til å spørre om, for han kaster jo på en som han eneste han ser ryggen hans, og må jo være klar over at han ikke oppfatter at ballen kommer. Ja, se på denne underlige situasjonen. Rosenborg står etter nå inn fra egen Hedenstad over Bakenga. Meling. Til Williamson, og der Anders Konradsen og sender Lerkendal til himmels! Ja, de har trøkk til de siste minuttene, Rosenborg. Pumpa baller inn I feltet, og så Konradsen. En 4-4-1-1 formasjon, hvor Gjermund Aasen skal ligge og serve rett bak Lene Olsen, men han var nesten på ball da. Kommer Rosenborg igjen med masse spillere. Williamson, Mitsjø, Williamson! Og så han så kald!
Ja, snakk om å takke for tilliten som innerløper, og det et praktfullt Rosenborg-angrep. Ja, strålende angrep av Rosenborg, hvor Bentner legger seg I motsatt side av indreløper. Og du ser bevegelsene rundt her, inn tilbake til Egenstad. Slet jo med skader I oppkjøringen til sesongen Frode Kippe. Spilte ikke de første rundene. Jensen. Der Niklas Bentner først på den, og der skal det være scoring! Niklas Bentner, 1-0 Rosenborg I jubileumskampen. For ofte, veldig enig med deg, alt for ofte med Bentner, han finner en posisjon inn I midten og der blir han stående. Ja, og da det lite farlig. Her møter han fint. Da blir han jo samtidig feilvent. Fint ut til Jeftovic igjen. Agensen, Jeftovic, det vakker, vakker fotball av Rosenborg og Milan. Jeftovic sender trønderne opp I ledelsen når det spilt nøyaktig 45 minutter. Ja, dette jo styrke det laget her. Sånn at han kan score et mål ut av ingenting. Et godt angrep av, av Rosenborg. Og bare lille jinxa var det godt, og de sa at det ikke kanskje skulle bli mer spennende om seriegullet vi trodde. Så Jeftovic her som spiller vegg med... Rosenborg, så det viktig at de klarer å flytte beina raskt sidelengs. Da de samtidig sårbare hvis Rosenborg klarer å vende spillet. Mike Jensen. Hedenstad, ja, totalt alene der. Helland får tippa inn, det strålende fotball. Og så I stolpen og via Blesnes, og så det 1-0 til hjemmelaget. Total glipp I Strømskotses forsvar når Helland får all verdens av plass. Og så aldri hvilende Midtsjø på løp, se her. Blesnes. Skummelt av Glesnes, da må forsvaret rygge. Det 4-3 for Rosenborg. Jeftovic, Williamson, Jeftovic igjen! Og så det nummer 2! Strålende og effektivt av Rosenborg! Forferdelig forsvarsspill av Strømskotse. Rosenborg-spill. Dette Midtsjø. Drar seg vekk fra Glesnes. Så Hauger, for han vender over på Pål-André Helland. Eggen Hedenstad. Det ligner på det Rosenborg ønsker. Herlig utfordret også av Hedenstad, som får slått den inn. Og der Mathias Williamson og takker for tilliten som midtspiss. Og her sitter Niklas Bentner og applauderer. Og etter drøye 7 minutter av andre omgang, så gjør de det samme som etter drøye 7 minutter av den første, nemlig skåremål mot Strømskotse. Så igjen det Komsom som kommer ut av det med ball. Blir fryktelig alene, selv om han har vist at han god til å holde på den også. Ja, han blir veldig alene og god forsvarsjobb av Osemog og vinner ballen igjen. Inn I feltet, lar den gå, og der sitter skåringen for Rosenborg. Og det Mathias Williamson som viser hvorfor Rosenberg-fansen har bedt om å få han inn I dette laget I ukesvis.
uroligheter og spekulationer og meninger og mas rundt Rosenborg siste dagene. Det vel kanskje de vant til, for det vel ikke uvanlig når man spiller I... Ja, der sitter han igjen for Rosenborg, og nå det Milan Jevtovic som henter inn 2-0. Plutselig så løsnet det for hjemmelaget her. Skårer sitt femte mål for sesongen, Jevtovic. At de ikke har skåret på dødballer I sesongen 2017 heller. Der Milan Jevtovic oppe på 6 mål. Det toppskårer I Rosenborg I serien. Det spilt lavere nå, Kristiansund. Skjelvik. Hansen virkelig med, men bra Rosenborg-spill her. Inntil Williamson! Slik takker han for tilliten! Evig jaktende Williamson, og det en klasseavslutning på hodet fra Williamson. Ja, ikke bare avslutning av Kenneth, oppbygging til det angrepet og høy klass over Rosenborg får spill Kristiansund lavt, klarer å kombinere seg frem og doble på kant som etterlyste, og et godt innlegg av Williamson kommer. Viktig for Rosenborg at Konradsen I gang igjen. Med de oppkommende kvalikkampene. Jevtovic, som ikke har sett så veldig mye til I oppgjøret. Og der han igjen, Williamson, og bryster ned til Konradsen. Og Rosenborg leker seg opp til 2-0. Ja, igjen en ny... Meget flott skåring av Rosenborg. Uegoistisk av Williamson. Han kan faktisk til og med tale den ballen selv. Man ser løpet til Konradsen. Og et nytt hjørnespark. Selvfølgelig så det Bentner. Vi sa vel det de kom inn på. Det han som skal gjøre det. Knudsen. Sier Bjørdal. Her Hedenstad. Holland. Han ligger I med høyre foten denne gangen. Det han bra! Det han meget, meget bra for deg. Dukker selvfølgelig opp. Mathias Williamson. Vi snakket om det før kampen. En av grunnene til at de spiller med Williamson I midtbaneleddet var for han skulle fylle inn I boksen, komme på de dype løpene. Ja, der klarer Rosenborg å vende spillet, få overtallet på siden og et bra innlegg og bra med folk I boksen. Det Hedenstad som setter opp Helland. Bjørnspark hurtig, litt vel hurtig kanskje. Verdenskvalitet på det hjørnesparket. Fint gjort av Hedenstad. Kom til Mike Jensen. Han tilbake, men velger å ligge mot Reginusen. Ja, så blir det blåst. Det blir blåst straffe til Rosenborg. Han var tett opp I situasjonen der, Martin Lundby. Før den tid skal vi ha straffesparket til Niklas Bentner. I duell da med Ingvar Jonsson. Niklas Bentner, han gjør jobben, han
Setter inn 2-0 for Rosenborg. Setter også inn sitt sjette mål for sesongen, like mange da som Mathias Williamson. Har jo Rosenborg fått en veldig behagelig 2-0-ledelse, egentlig uten å imponere. Vi ser om de forvalter denne 2-0-ledelsen I dag bedre enn de klarte å gjøre I Kristiansund på mandag. Ja, det flott. Ballen kommer Jensen, skal drille opp den, og det gjør han. Han legger den mellom beina på Ingvar Jonsson. Det en flott bakgrunnsball. 3-0 nå. Nå har Lerkendal-publikummet virkelig fått mye å juble for de siste minuttene. Ja, 100% effektivitet. Det bra gjort av Mike Jensen som klarer å... ...tatt han Sandefjords farligste trussel. Ut av Jensen. Williamson tar med seg Jensen. Nå kommer de 3-2. De får tempo på angrepet her med Jensen. Master rom for Hella mellom de to forsvarsspillerne. Hella, skal du sette den? Da hopper over! Og dette festfotball fra RBK! Det en glimrende overgang, og det Vegard Eggen Hedenstad som avslutter det smykke av angrepet der. Ja, høy klasse. God gammeldags Rosenborg-kontring som vi gamle dager. Sandefjord roter bort ball, blir tatt med på tempo. Og... Keeperen har en tendens til å stole litt for mye på... Kanskje derfor han ikke turte. Ja. Stratt. Får spær på den sikre siden. Her kommer uansett Mitsjø rett I rumpa til Sekk. Gjort av Mitsjø inn fra Hedenstad. Ja, det går inn! Oi, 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 Vegard Hedenstad! Den så han nok ikke komme selv heller. Var nok ned som et innlegg, vil jeg tro. Hvis ikke så Vegard Hedenstad bedre enn vi trodde. Jeg tror det var et innlegg, men uansett så må vi berømme det som skjer I forkant. Rosenborg spilles gjennom det Sandefjordforsvaret som bare med knivt smør fra øyeblikket. Og den chipen til Mitsjø. Og Jensen til Jeftovic. Kommer seg der for 16 og kan få skutt, og det gjør han kjempebra! Milan Jeftovic! Med sitt 7. mål for sesongen, så sender han Rosenborg I føringen. Plutselig så fikk de litt tid utenfor 16 meter til Sogndal der, trønderne. Og Sogndal de ble voldsomt hardt straffet. Ja, Jeftovic viser følelser. Det herlig å se, og det... Mitsjø tar med seg Bentner ut mot Elba Rashani. Ja, legger tilbake. Det gått feil, og det scoring det for Rosenborg! Han ventet på løpet til Mitsjø der til slutt, Rashani, og timingen. Den ble til slutt strålende. Med sitt andre mål for sesongen. Ja, tre store sjanser for Sogndal I åpent spill. Det litt overraskende at Rosenborg hadde såpass god kontroll I 60 minutter og 65 minutter. Ja, det fint gjort av Rashani Williams som kommer alene med Dyngeland. Det kommer 2 mot 1, og nå får skudd! Han skårer nok en gang! Mathias Williamson! Han iskald når han kommer alene med Mathias Dyngeland I den situasjonen. Han flyter på en medgangsbølge om dagen. Han masse selvtillit. Og punkterte antageligvis kampen der. Ja, han jo I kjempeform, Williamson, og helt sikker når han kommer alene da. Bentner går så langt ned, og mangler jo foran mål da. Blir Kristiansund tatt litt på senga av det tidlige raske kastet. Helland,
Innover, skyter! Praktfullt! 1-0 til Rosenborg etter 12 minutter. Pål André Helland! Ja, der sover Kristiansund på kastet, og så lar de også i tillegg da, en god venstrebeinspiller få lov å gå ut igjen i feltet og skyte, og der vet alle som har sett Rosenborg i mange år at Helland har en god fot som kan få skytte i korthjørnet og i langhjørnet, og det er løft av Kristiansund å gi bort et sånt mål, selv om det er bra gjort av Helland selvfølgelig. Hedenstad litt inne i banen denne gangen. Bentner ut til Helland. Og Helland. Oi, det straffe! Den klokkeklar. Pål André Helland skaper all verdens trøbbel for Kristiansund. Ja, der det klasse det Helland gjør. Kan sende Rosenborg til pause med en komfortabel ledelse. Mot McDermott. Og Bentner setter den sikkert. Rosenborg har vært gode. Leder fortjent 2-0. Niklas Bentner. Mikkel Snøyder et håper selvfølgelig. Her Mitsjø fri. Ja, rytmen og presisjonen i Rosenborg mindre precis nå enn før pause. Får den tilbake. Williamson. Og så Jevtovic med en ny mulighet. Blir det en fisket avslutning, men der sitter han! Niklas Bentner får muligheten til slutt. Og han var mest opptatt av å kjefte på Jevtovic for at han ikke fikk ballen ved første trekk. Men hvilken rolle spiller egentlig det? 3-1. Da tror vi kampen ble avgjort der. Vært litt frem og tilbake her nå på 2-1 og litt spenning. Den ble drept. Det er et bra Rosenborg-spill her. Det beste i den situasjonen var vel at Williamson dro i tjakan på Bentner og skulle ha han til å smile. Kommer han igjen. Ja, vi ser da Bentner. Her serverer han Jevtovic! Ja vel, det er jo måten å gjøre det på da. Og da kan Jevtovic i hvert fall juble og takke Bentner for passet. Ja, dette var vel en klassisk eksempel på hvordan du skal sette opp en lagkamerat. Det er fantastisk gjort av Bentner selvfølgelig, som legger ballen på gullfat til Jevtovic. Og da blir jo resultatet stygt på Kristiansund etter at de kom inn i kampen på et slags vis. Og Ravnmark rett til Williamson. Så får muligheten her, så har han Bentner med seg, bruker litt lang tid, Mike Jensen. Videre ut til Bentner, og så vakkert kan Niklas Bentner gjøre det! Har du sett for en avslutning av Niklas Bentner? Han skåret med yttersida mot Sandefjord tidligere i sesongen, men dette er min santen enda vakrere. Her viser han hvilken klasse han har. Niklas Bentner, det er et skrekkelig og mislykket utspill fra Ravnmark som gir Rosenborg muligheter, men denne er uttakbar. Williamson igjen, header den videre inn, og der er det 2-1 til Rosenborg. Snuoperasjonen er komplett. Anders Ognes Konradsen som fra hodet til Mathias Williamson. Ja, Molde må ha ant at det kom. Det har vært et massivt press mot Molde-målet. Masse Rosenborgere inn i feltet, naturlig på corner, men også i åpent spill. Bentner, Konradsen, Reginiussen, de tre siktepunktene der inne. Tuppene til Bugge Pettersen. Man kan jo ikke si
utenfor. Og hadde Bugge Pettersen klart å holde den, så ville det vært en av seriens flotteste redninger. Her ser vi Bentner. Bentner, hvis han hadde fullført det løpet 100%, skulle han bare dyttet ballen inn I det åpne målet. Nytt hjørnespark, flikkes videre. Der det 2-0! Samuel Adegbenro! Han klar over det, Adegbenro, at det blir bedre og bedre argumenter for Ingebrigtsen å holde på benken. Ja, det må jo Ingebrigtsen elske også. Han skal få slite med holden ut av laget. Bare må komme ut på å score nok en gang etter corner da, for Rosenborgs del. Nei, det var en fæl opplevelse, spesielt da at kampen omtrent var ødelagt og avgjort etter 10-12 minutter. Her kommer det mange spillere I Rosenborg. Dette Tronsen. Bak til kaptein Mike Jensen, som går for avslutning. Rett I brystkassa på Tollås Nation. Ikke over. Dette Jeftovic. Bak til Meling. Og inn på hodet til Helland I tverlinger, og så Bentner der! Og så det en drømmeåpning for Rosenborg. Niklas Bentner, som for hver kamp som går, fremstår mer og mer som en ekte golgetter. Hans 11. ligaskåring. Siste minutt av ordinær tid. Tronsen. Nesberg som blir liggende nede etter at han og denne spilleren Paul-André Helland kolliderte. Helland holder seg på beina, får slått den inn på Bentner, som går over ende I feltet, og det straffespark. Niklas Bentner rives over ende av Robert Lundstrøm, etter dommerens mening. Og med få sekunder igjen altså, av ordinær tid, så kan Rosenborg og Niklas Bentner doble ledelsen. Skal det bli hans andre I matchen? Skal det bli hans 12. for sesongen? Svaret ja! Det var en viktig scoring for Rosenborg, som ikke imponert den omgangen her, og virket litt trøtte, og Vålerenga har vært på hugget og hissig. Det blir en tung vei tilbake for Vålerenga, dessverre for Oslo-laget. De hadde gjort en god omgang, synes jeg. Det viser vel at spenning ønsker 2-1. 3-0 da, det kjørt. Helland. Bra gjort der, videre til Tronsen med venstre foten! Så markerer han seg på sin nye hjemmebane, Anders Tronsen. Det en klasseavslutning. Ja, det meget hardt skudd og godt plassert og eksploderer inn I rom. Klasseskåring av Anders Tronsen, og han får lov å være med for sin første Rosenborg-seier da. Ikke på Gareth Bale her. Se her, bra duell vunnet av Lundemo, og så han får et voldsomt treff her. Så vi kan få en presis dødball fra Helland, slås hardt inn, og der kommer Niklas Bentner, og der skårer selvfølgelig Niklas Bentner! Han skårer på alt om dagen! Han skårer da I sin tredje ligakamp på rad for andre gang I karrieren. Også hans 10. mål på hans siste 14 avslutninger. Snakk om effektivitet som Bentner har vist fram den siste tiden. Mark Jensen, fin ball mot Hedenstad. Ja, finner rom her nå med Helland, titter etter Bentner, men går for skudd! Og se på Paul-André Helland! Det en kanon! Han prøvde seg på et litt overraskende skuddforsøk tidligere I kampen. Da trapp han ikke. Nå smalt det godt fra slegga til Helland. Tabel keeper og Marit Schmidt på senga med denne. Godt defensivt også Helland. Strålen av Reginius. Bare Niklas Bentner med foran Adegbenro.
Og blir det tatt! Oi, oi, oi! Her straffespark det til Samuel Adek Bendrul og Marius Amundsen, som blir litt het der. Duell da med Marko Maric. Klart signal av Hopper Nilsen. Her kommer Benter, og han sikker for banken. Øker til 3-0. Og bra gjort av Birgir Meling. Det kan være et veldig viktig brudd der. Videre ut til Gørsbak. Der inne Bentner, og så det selvmål. Sigurd Rosted. Når Rosenborg satte fart, så kommer den alt for raskt på midtstopperen. Og 1-0 etter drøye 10 minutter av andre omgang. Ja, det uheldig da, Rosted selvfølgelig, men der det den lille spesielle situasjonen som vi snakket om. En liten feil i Sarpsborg, mister ballen. Meling overrumpla. Kan vi forvente til sesongen over før vi deler ut, ja. Selv om Rosenborg langt på vei seriemester allerede. Ja, 9 poeng har de da. Før denne runden. Ja, det en tøff kamp i Bergen til neste uke, Rosenborg vel. Og så skal de ha Zenit borte på torsdag, så de har nok lyst på å få med seg noe herfra. Definitivt, og det et godt innlegg, og der sitter han vel, Adek Bendro. Den detter ned foran han etter at han og Magnar Rødegård har vært i duell der inne. Vanskelig innlegg da fra Paul André Helland, som ramler ned på femmeteren der. Gudmund Kongsvann blir stående på streken. Du får ta oss gjennom repetisjonen her, Kjetil. Ja, jeg tror det en liten miss i felt, inn i feltet av Norby. Da med seg Bakenga, som får en sånn der første touch. Jakob Rasmussen følger den der og gjør en god stoppejobb. Setter opp Adek Bendro, som får Trons på utsiden. Innenfor av mål venter Bentner, og der det to! Der det to, et mønsterangrep som begynner med at Jakob Rasmussen vinner ballen i duellen med ex-Rosenborg-spiller Bakenga. Ja, et fantastisk innlegg av Anders Tronsen, og en enkel scoring egentlig for Bentner, som står i en god posisjon. Og ser igjen nå dårlig kommunikasjon i forsvaret til Tromsø mellom keeper og stopper. Ja, du kan risikere at Vålerenga og Lillestrøm eller Sogndal stikker fra, så at det blir verden igjen. Tromsø og Ålesund som kjemper om å unngå direkte nedrykk og kvalik, pluss ett lag til. Avhengig av hva som skjer på Åråsen, men noe vi har lært oss er det å tippe Eliteserie. Det er fryktelig vanskelig, så... Ja, det er jo tippet. Ja, vi kan ikke ta noe for gitt i den serien der. Klart ikke. Og her går det nok mot borteseier. Ja. Det har brent så mye sjanser som har gjort oss, og det tøft. Og det nydelig spill, og så det Helland som også vil score. Da hele angrepsrekka til Rosenborg. Tegnet seg på skåringslista. Den lekkert satt inn den av Paul André Helland. Flott forarbeid også. Og 3-0 til Rosenborg før vi har spilt en time. Det kan bli en lang siste halvtime for publikum på Alfheim, som har åpnet på Tromsø-poeng i denne kampen. Ja, det tror jeg vi kan skrinlegge nå. En ny fantastisk passning av Anders Tronsen som spiller gjennom... Det er alltid like lett å oversikte over det som bak ryggene, men det som rett foran deg bør du klare å se. Ja. Mark Jensen her. Og fyrer han med venstre bein, og så Bentner der! Og han der slik en goalgetter skal være. Han har vært usynlig, Niklas Bentner. Og så kommer et skudd, og så får han på forunderlig vis tråkla med seg den Niklas Bentner, og setter inn sitt 16. mål for sesongen. Ja, han går vel egentlig på en mulig retur, og så blir han vel skutt på egentlig, og ballen ligger i beina på han, og dette her har vi sett i mange år før. Gamst og Kassi hadde
8 også før matchen I helgen. Jeg tror Morten Gamst hadde en målgivende I dag. Ja, det mener jeg at de hørte på sendingen vår at han hadde, så han oppe I 9 da. Den aldrende maestro Morten Gamst har det fortsatt. Rasistkong I Eliteserien. Ja, et Tromsø-lag som tok en vanvittig viktig borteseier. Her Bentner, det ikke noe flagg oppe! Det Niklas Bentner! Det den digre dansken som forskjellen på Rosenborg og Brann. 17 mål! Ja, det fantastisk avsluttet, men det jo litt I diskusjoner I Brannforsvaret om det offside eller nei. Om det noen ser bort I banen eller nei, det aldri fått se. Brann flyttet form går også. Jeftovic her. Starter Bentner. Jeftovic går selv og setter inn nummer 3. Milan Jeftovic. 2 målsjanser har han hatt tidligere I omgangen. Og akkurat I det vi runder 90 minutter. Så punkterer så definitivt Rosenborg matchen. De har ikke spilt ut dette HFK-forsvaret ved en eneste anledning så langt I kampen. Langskudd fra Tronsen den beste muligheten. Hjemmelaget har vært kompakte og aggressive og strukturerte og disiplinerte I tillegg og får et brudd igjen. Det klart det koster jo krefter, så på et eller annet tidspunkt så vil kanskje Rosenborg sette opp tempo litt. Og her kommer Bentner. Bra løp. Og så får han straffespark der, Niklas Bentner. Den blir interessant å se om igjen. Voldsomme protester fra Ålesund-spilleren som omringer dommer Svein Oddvar Moen. De rasende på kamplederen. Og Niklas Bentner da, et fantastisk straffespark mot Zenit. Det hans 18. ligamål, det det. Velger det andre hjørnet nå. Ser han hva keeper gjør, og iskall igjen der Niklas Bentner. Det klart det brutalt tøft for Ålesund å få den imot. Ja da, åpner det seg litt for gjestene. Bygge Meling. Kan det drive fremover her, Meling. Tar med seg sammen Adegbenro. Nå det strekk I vikinglaget. Adegbenro har Helland, har Bentner der inne. Mark Jensen vil ha ballen. Adegbenro rykker. Og så det Rosenborg som tar ledelsen. Niklas Bentner. Det ropes på offside, men flagget kommer aldri. Hans mål nummer 19 I Eliteserien denne sesongen. Med en god retning nettopp, men den kunne han kanskje ha gjort noe med.